Jeg hørte faktisk at det var noen som kjørte der i fjor, og da var det kunne komme over en del sånne ville dyr i veien, og at man kunne bli rana. Frokost 5, lunsj 9 og middag 3, 9 livsstil. Ja, men jeg står heller opp tidlig enn å koke her, sånn som jeg har gjort de siste dagene. Ja, vi er nødt til å endre det. Jeg tror det blir bra. En annen ting er at vanligvis, siste uka, vi pleier å kjøre sånn, praktisere konkurranseplanen, spesielt siste helgen. Men siden vi ikke har trent de siste 2 ukene noe som helst konkurransespesifikk trening, så vi kan liksom ikke kjøre en helt full såkalte big day siste uka. Så vi må redusere litt av mengden. Så det vi skal gjøre i dag da, er vi skal ha 2,5 timer sykkel, 8 ganger 5 minutter. Så litt kortere enn det vi pleier å gjøre. Og så skal vi ha 12 ganger 800 meter etterpå. Da tar vi på banen rett etter sykkel. Og så svømmer vi sist. Og så blir det neste uke. Da reduserer vi mengden, men så beholder vi intensiteten frem til onsdag-torsdag. Og så blir det torsdag, fredag og lørdag, der hvor vi prøver å gå gjennom løypa når vi er der i Islanden. Og egentlig bare holde kroppen i gang. Svømme med hai. Ja, svømme hai. Prøve å skaffe overskudd. Så det er planen. Føler du deg klar da? Helt ærlig, nei. Det har vært veldig merkelig, fordi sånn som på løp, så har jeg slitt med å holde halvmaratonfarta mi på 3 minutters drag. Og jeg har slitt med å holde en watt som jeg vanligvis klarer å holde fint i 3 timer, i 5 minutter. Og jeg hadde til og med høyere puls. Så det er veldig merkelig. Så det gjør meg litt usikker på hvor jeg ligger an da. Man går ikke inn i konkurransen med sånn selvtillit og vet akkurat hva som kommer til å skje. Jeg føler det er uvisst. Men, ja, vi får se. Får ikke gjort så veldig mye mer da. Nei. Hva gjør det beste ut av det? Ja, sats på at det kommer en opptur. Skål da! Skål. Er det ikke det ene, så er det andre. Nå er det ikke stekende hete, men det er full storm. Det blir motvind. Vi har varmet opp en halvtime og skal kjøre 12 ganger 800 meter nå. 1 minutt pause mellom. Så bare kommer i gang. PB i den vinden her, ass. Men det føles i hvert fall litt bedre nå enn jeg har gjort de siste dagene. Det er bra. Det var mye vind på langsida der. Og så sykkellukta sitter det fortsatt i beina. Men det føles litt bedre, mildere. Så heller vind enn varmen, ass. Men det er også litt deilig å være ferdig med 2 økter til klokka 9. Så nå skal vi hjem og spise lunsj. Og så må vi bestille billetter til Islanden. Så let's go. Shit, det er 1000 kilometer til Islanden. Hvordan skal vi komme oss dit? Så alternativet vi har er fly, buss eller leie en bil. Fordi det går ikke noe tog. Eller kamel. Eller en kamel. Men jeg tror da blir du veldig dehydrert på den lange turen dit. Da må vi begynne nå. Fly koster 3000 per pers. Buss koster 500 per pers. Hvis du flyr, så tar det 1 time og 45 minutter. Hvis du tar bussen, så tar det 16 timer. Og så jeg på hvor mye utslipp du har hvis du tar fly da, versus å kjøre buss. Jeg har funnet en kilde her, og de sier at hvis vi flyr per passasjer per kilometer, så slipper du ut 133 gram. Og hvis det er 1000 kilometer dit, da, så blir det ca. 130 000 gram per pers. Og hvis vi tar buss, så er det bare 104 gram.
Da er det bestemt. Det blir 16 timers busstur til neste konkurranse. Og så gjør jeg det nå, og så stikker vi og svømmer siste økta. Ok? Mottatt Karoline Thunberg. En uke til konkurranse. Hvordan føler du det? Ræva, for å være helt ærlig. Det liksom flere ting som får oss til å føle oss skikkelig nede da. En ting å svømme de verdens beste svømmere. Når du som Sara Sjølstrøm svømmer bane ved siden av deg, så føler du deg ikke så akkurat vel, for å si det sånn. Og så har jo kommet fra 25 meters basseng til 50 meters basseng. Det i seg selv liksom, det tungt. Sykkel og løp da, hvordan føler du deg? Nei, det har jo vært alt for dårlig. Vi har jo ikke klart å trene så godt som vi pleier å gjøre. Men en ting, kom på det nå. Jeg har jo satt meg inn i de varmetrening-greiene i det siste. Selvfølgelig har du det, neste geek. Det har jo vært flere forskninger som har vist at varmetrening har samme effekt som høydetrening da. Så Caroline Clausen, et lite håp om at neste uke så får du en sånn gigantisk boost i konkurranse. Fy søren, jeg trenger det så sykt. Ja, da det siste på dagen, og den deiligste massasje. Let's go. Nå skal jeg legge meg på en senga her. Nå må det gå ut. Nå skal jeg få en deilig massasje av en deilig dame. Ikke sovne da. Ja, det var sykt digg. Men det var bare fordi det var en digg dame som masserte meg. Har du nummeret til det? Nå drar vi. Jeg må komme litt ofte dit. Men nå må vi dra. Kom hit. Da var det gjort. Siste forberedelsene her hjemme. Fått en deilig massasje. Så nå det bare å ta bussen. 16 timer. Da har det gått ca. 12 timer. Klokka 6 på morgenen. Det ikke helt flykomfort her, altså. Først satte vi oss selv bakerst. Det var tabbe, for det var rett ved doen. Ja, det var rett ved doen. Og det gikk fint til første og andre stopp, siden busstopp var på bensinstasjonen. Men så etter hvert når bussjåføren stoppet på Mækkern og KFC og da ble den der lukta rundt doen veldig eksotisk etter hvert. Så jeg måtte flytte oss litt lenger frem da. Men her fremme det minusgrader. Ja, altså, det vil jeg liksom tenke litt da. På en måte så tenker jeg, vi gjør noe positivt. På en annen måte tenkte jeg, hadde jeg betalt 1000 kroner, så hadde jeg jo vært hjemme og har sovet. Jeg har vært sharp til en ny dag nå. Men for å være helt ærlig så tenker jeg, hvis alle på jorda hadde gjort det en gang, hadde offret en flyreise i året, Ja. så hadde vi spart plutselig jævlig mye mer CO2-utslipp da. Det sant. Men akkurat nå så gidder jeg ikke tenke på det her, så prøver jeg å sove. Neste stopp Port Elizabeth. Da det bare 3 timer til vi fremme, og nå har vi våknet, og vi leter etter ville dyr. Nå vi på den mest eventyrlige delen av reisen. Nå vi håp om at en giraff og en elefant hopper midt i veien, begynner å krige mot hverandre, eller en annen ting som veldig eventyrlig, det blir rana midt i veien. Det hadde vært så sykt fett å oppleve. Så du litt optimistisk nå på hva som kommer til å skje, tror jeg, men hvis jeg ser et eller annet dyr hadde vært kult. Men da vi våken i hvert fall. Jeg begynner nesten hate buss, men fortsatt. Du sa jo at du ville valgt igjen. Bra. Ha det. Ok, så da har vi kommet frem. Det her inne vi bor. Jeg tror det litt sånn halvlugubert det området her. Men vi har elektrisk gjerde og jerndør og vanlig dør, så det bør gå bra. Ellers så, vi var egentlig nesten litt sånn i tvil om vi skulle dra, fordi vi føler oss ikke så veldig bra, helt ærlig. Og det litt kjipt, fordi dette har vi gledet oss til veldig lenge. Men så fant vi ut da, uansett hvordan det går, så blir det en opplevelse, og det ikke hver gang vi i Sør-Afrika. Så nå vi her. Og et par dager nå til å se hva vi kan gjøre med formen, og gjøre det beste ut av det.
Så aller først nå må vi pakke ut syklene, få de ut på veien her, og sjekke at de funker som de skal. Og så må vi ha noe mat, fordi i natt har det blitt mye rart. Ok, hvis alle bare krysser alt det de har, fordi det trenger jeg så sjukt nå til helga. Og så får vi se hvordan det går. Ha det!